Ja, hei. I denne episoden her skal vi se hvordan vi kan lage en rekursiv funksjon for binærsøk i Python. Det er jo en kjent algoritme som står i teoriboka, så du kan gjerne se i teoriboka på pseudokoden, og se om du klarer å skrive den selv utifra det, i stedet for eller før du ser videoen. Men det vi har laget her hittil da, er en main-funksjon for å klare å teste binærsøkfunksjonen vår etterpå. Den har en liten liste her med 15 personnavn, og den er sortert alfabetisk, som vi ser. En må ha en sortert liste for å bruke binærsøk. Og her bare gir vi inn en eller annen verdi, som eksempelvis vi kan søke på. La oss si at vi søker på foo, som står på det her stedet i lista, som eksempel først. Så skal vi utføre binærsøket. Og man kan tenke seg at egentlig ville det jo vært naturlig for main om vi bare kunne gi inn at vi vil søke i denne lista etter denne verdien. Når vi skal gjøre rekursive kall i midlertid, så trenger vi to parametre til. En minst, som sier hva er den laveste indeksen i lista som vi skal lete fra, til størst, hva er den største indeksen som vi skal lete fra. I starten, når vi begynner å søke, så er det jo hele lista vi skal se i, så den laveste indeksen vil være 0, og den høyeste vil være utsett lengda til lista minus 1, som er sluttindeksen, siden indeksen i Python alltid begynner på 0, da vil den siste alltid være lengda av lista minus 1. Men som vi skal se etter hvert som vi gjør rekursive kall, så vil vi jo ta andre verdier for det her, slik at søkeområdet gradvis snevrer seg inn. Og måten binærsøk da virker på, er at vi slår opp på det midterste elementet, ser hva det er det vi leter etter. Hvis vi er heldige, så var det jo det, da er vi ferdig. Men hvis ikke, så må vi se, leter vi etter noe som er mindre enn det som står i midten. I så fall, fordi lista er sortert, vet vi at vi bare trenger å lete i venstre halvdel av lista. Leter vi derimot etter noe som er større enn det elementet vi fant i midten, så vet vi at vi må lete i høyre halvdel av lista. Og det må vi da fortsette med, altså de her rekursive kallene, inntil vi enten finner det vi leter etter, eller vi har kommet til et stadium der vi ikke har noe liste igjen å søke i. Som vi bruker de her parametrene typisk vil skje da ved at minst har blitt større enn størst, da har vi ikke noe igjen å søke i. Så lenge den er mindre, og fortsatt når den er lik, da har vi jo noe å søke i, nemlig når den er lik det ene elementet, kan vi fortsatt søke i da. Men har minst blitt større enn størst, så har vi ikke noe liste å søke i det hele tatt. Kan også bare ta, for de som nå har skjønt nok og har lyst til å programmere selv, så er det bare å pause videoen her. Ellers så tar jeg først og kjører et lite slideshow her nå for å forklare hvordan den rekursjonen virker. Og vi kan tenke oss det her som vi har vist også med fakultet og største felles faktor, at den har en situasjon med en sjef, som er for eksempel main-metoden, ber assistenten sin lete etter foo i den lista her. Og her ønsker han jo å lete i hele lista fra indeks 0, der han finner Ada, til indeks 14, der vi ser det står Oda. Fordi det er 15 element i lista, så er den siste indeksen 14. Assistenten setter i gang å jobbe, men gjør ikke så veldig masse, fordi han er ganske lat. Så han tenker først, er denne lista tom? Som ville vært hvis startverdien var større enn sluttverdien. Nei, det er ikke tilfelle, for 0 er ikke større enn 14. Så han må gjøre noe til jobb. Han ser da på det midterste elementet, indeks 7. Det merker med rødt her. Men det står ikke foo der, det står Jill. Da gidder ikke den litt late assistenten her mer, så han tenker at han heller kan be sin assistent om å lete videre. Men han skjønner jo, lista er sortert, vi leter etter foo, som er mindre enn det som vi fant her, så
Man trenger jo ikke å be sin assistent da om å lete i hele lista. Det er nok å lete til venstre fra midten, altså fra indeks 0 til 6. Så slik går det videre. Han ber sin assistent lete i lista fra 0 til 6. Den kommer heller ikke til å finne noe, så den vil be sin assistent, og så videre. Så kan tenke oss da at det oppstår en del forskjellige kloner av den her assistenten, som alle er like late og villige til å gjøre like lite. Men vi kommer til en løsning likevel, fordi problemet blir gradvis begrenset for hvert rekursive kall her. Så vi ser at den skal lete i hele lista, markert med rødt, slår opp i midten. Finner ikke det der, men skjønner da at det må være til venstre, så den ber sin assistent, merket med gult her, lete bare i det området. Den slår opp i midten, finner ikke det den leter etter, men skjønner nå at nå skal den til høyre for her. Så den trenger da bare lete i det grønne området. Finner heller ikke det vi leter etter, men det er fortsatt større her. Vi skal lete da bare i det oransje området, og der fant vi det vi skulle ha. Hadde det vært noe som ikke stod i lista, la oss si Fox, så får vi omtrent det samme forløpet, rødt, gult, grønt, oransje, men vi finner ikke Fox der heller. Fox er større, så vi skal lete til høyre for det. Men nå, med startindeks 7, sluttindeks 6, så er den større enn den, så den siste assistenten her skjønner at her er det ikke liste å lete i det hele tatt, så elementet finnes ikke, og det svaret blir da returnert oppover til main-metoden. Akkurat som svaret på den forrige vi fant, at den ble funnet i indeks nummer 6, da ble returnert oppover til main-metoden. Så det er måten den, hvis vi får til å skrive den riktig, skal fungere på, så vi kan sette i gang da. I en sånn rekursiv løsning så har man jo alltid et eller flere basistilfelle. Det er der en skal den slippe å gjøre rekursjon, og så har en situasjoner der en skal gjøre rekursive kall. Så basistilfellene vårt vil jo være et der lista er tom, eller altså den minst indeksen har blitt større enn størst indeksen. Og det er naturlig å sjekke først her. For det andre basistilfellet er jo hvis vi finner verdien vi leter etter i det midterste elementet. Men hvis vi har en tom liste, altså ikke noe søkeområde, så finnes det jo ikke noe midterste element i det hele tatt. Så derfor må vi gjøre den testen først. Så if minst har blitt større enn størst, som betyr at nå gjenstår vi med en tom liste å søke i, da kan vi konkludere med fiasko, som vi gjør i dette tilfellet ved å returnere none, siden det er det main-metoden forventet å få her hvis det ikke var noe i, hvis søkt element ikke var i lista. Ellers så har vi en liste å søke i, og da kan vi slå opp på det midterste elementet. Da må vi jo først regne ut indeks til det midterste elementet. Midt er lik, og midt vil jo være det som ligger midt imellom minst og størst. Så man kan tenke seg at minst pluss størst delt på 2 vil gi et greit resultat. Men problemet hvis vi gjorde det med denne typen divisjon er jo at vi får ikke nødvendigvis et helt tall. Hvis summen av de to blir et oddetall, så får vi et eller annet med en halv bakerst som ikke kan brukes som indeks. Altså vi vil komme til å få et flyttall, og det kan vi ikke bruke som indeks. Lurer det derfor er å bruke heltallsdivisjon. Da vil vi alltid få et helt tall. Og det gjør ikke noe at resultatet blir at den da runder av på en annen måte hvis vi hadde et oddetall. For det må den gjøre uansett i binærsøk. Så
det der skal kunne funke bra. Og så må vi da sjekke om søkt verdi blir funnet, som er det andre basistilfellet vårt, er verdien som vi leter etter, er den det som står nå i midterste element i lista. I så fall har vi jo funnet den, kan returnere indeksen til søkt element. Det står her at det er indeksen vi skal returnere, og returnere elementet selv har jo liten hensikt, siden det, den som søker etter det vet jo allerede hva verdien vi ønsker å finne, så den må være interessert i å vite er indeksen. Og i dette tilfellet er det jo nettopp variabelen mitt som inneholder indeksen til elementet vi så på. Så mitt er det vi kan returnere i det tilfellet. Så må vi da gjøre rekursive kall, og det er to rekursive kall vi må skrive her. Det ene skal gå i venstre halvdel av lista hvis vi leter etter hvis det vi leter etter er mindre enn det vi så i midten, og det andre skal tilsvarende gå i høyre halvdel. Så vi må ha fortsette på den ifen her for å teste det. Hvis verdien er mindre enn midterste element i lista, da skal vi gjøre et binært søk til venstre liste verdi. Og nå kommer da spørsmålet, hva skal vi gi inn for minst, hva skal vi gi inn for størst? Vi ser at i første runde starter vi med 0, altså lengde lista minus 1. Men her nå må vi klare å skrive noe som vil fungere generelt for alle runder med rekursive kall som vi skal gjøre. Så vi kan selvfølgelig ikke skrive 0. Det vil være riktig på akkurat den første runden, siden vi skal søke til venstre. Men lenger ut i kallet, når vi har hoppet noen ganger til høyre og noen ganger til venstre, så er jo ikke den 0 lenger. Så poenget her nå, for å søke til venstre, så fortsetter vi med den samme verdien for minst som vi hadde på forrige runde. Så minst skal vi ikke forandre når vi skal søke i venstre halvdel av lista. Men størst skal vi derimot forandre, for nå skal vi bare søke til venstre for midten. Og det blir da midten, men den har vi allerede sett på. Så den nye verdien for størst blir midt minus 1. Og tilsvarende skal vi søke til, ja, nå trenger ikke vi skrive elif, fordi at enten en lik eller en mindre, og hvis vi da kommer, her må den være større, så det holder å skrive else. Da skal vi søke også etter verdien i lista. Her er det indeksen størst som skal være uforandret, fordi vi skal søke til høyre, mens spørsmålet er hva slags argument må vi gi inn som ny verdi for minst. Og vi ser tilsvarende som vi her kom oss da til venstre ved å ta midt minus 1 som ny verdi for størst, så blir jo her da ny verdi for minst vil være midt pluss 1. Nå kan vi, ja, vi er vel faktisk omtrent ferdig, så vi kan se om det her virker. Vi kan kjøre det. Nei, det virker ikke. Foo finnes ikke i lista. Hva kan være grunnen til det? Ja, ser du feilen? Ja, nå har jeg sett feilen. Hvis du har lyst til å lete etter den lenger selv, så kan du pause videoen her, men ellers kan vi ta og røpe det. Bindsøk her er jo en funksjon som skal returnere en verdi. Så når den kaller den, så må den jo typisk enten bruke den i en tilordningssetning, sånn at vi setter verdien inn i en variabel, eller her i funksjonen, så
må vi enten bare sette return, eller så svar er lik, og så returnere svar etterpå. Men det kan være greit å bare sette return her, og return her. Men i sted så hadde vi glemt å gjøre det, så selv om den da gikk videre og kalte binært for å finne foo, så returnerte den jo aldri resultatet av det den kom fram til. Så den vil da bare ha fortsatt å grave seg ned, og til slutt konkludert med at den ikke fant noe. Så nå som vi returnerer, så har vi håp om at det her skal virke. Vi kan prøve igjen. Ja, foo finnes i lista på indeks 6. Det var det svaret vi hadde forventet. Vi kan prøve bare det andre eksempelet vi hadde på sliden. Lete etter fox som ikke finnes i lista. Ja, fox finnes ikke i lista, og det er riktig, for den står der jo ikke. Så da har vi fått til den lille varianten av binærsøk her. Og det er vel nok for denne episoden.